tænke som vi, ikke burde sige ifra, om du trænger mig, er bare et steinkast under dig, til og med dine fine billeder, de har sine baksider, til og med simple døgnfluer, de bliver gravide. På mandag fandt jeg mig selv og skrev det ned. På tirsdag brændte papiret og et led. Gik i kjælleren, fandt fred med en pande og en plan. Skrev et lite brev til dig. Hej du, hvordan går det med dig? Hvordan går det med mig? Jo, tak som spørg. Vågner opp hver dag, prøver å være takknemlig. Tusen takk. Tusen takk. Perspektivene man får i et snev av et brev. Tingene vi sier som vi angrer like etter. Noen ganger sier vi ting som vi ikke burde si ifra, om du trenger meg, er bare et steinkast unna deg. Noen ganger sier vi ting som vi ikke burde si ifra, om du trenger meg, bare et steinkast unna deg. Alright. Det var noen ganger. Nå skal vi få inn flere sex machines. Velkommen. Velkommen. Alrighty. Her kommer en sang som heter Balladen om diktet. Pepper og salt. Kan du